Med is i magen till ett ställe mitt i hjärta av Tingstad Campus. Två skolor under samma tak som autister inte manglar av. Vill du få mer ut av tiden du studerar än att bara sitta in i timmesvis och läsa? Är det egentligen bara att sluta och läsa? För detta här är stället du har möjlighet. Så säg mig, är du klar för toppen av ett gott samhåll? Och till alla dere nya som vill visa party mot så kan vi lova dere ett rabalder utan fadderuka. Studentunion, byrtefest här. Du stifter vänskap och bygger nätverk. Ikke vær rolig når dørene våre åpnes. Her alle like, vi ønsker deg velkommen. Alle sammen, det S.C.K. Du vet hvem vi Kast armer og hender i været. Shake the leg, bounce in the batter. Alle sammen, det S.C.K. Du vet hvem vi Du vet hvem S.C.K. Du vet hvem S.C.K. Det straight facts, her alle sammen like. Om noe skjer, det klart at du kan brine. Vi trenger deg, bare bra du vil vise. At du engasjert, sånn at mange kan bekline. For en vær klart du får en mer ut av Hverdagen din og du vil føle En helt ny dimensjon av tilhørighet Fikser turer, snøball og revy M.O. eller fagskolen har ikke noe å si Og tenker du på et sted for kvelden Så trenger du ikke lese for vi ses på veggen For en øl eller prat Rølp eller dans Fyll opp glasset, tønn det og ta og bli med Og så lage leven dans opp og ned